Hei, Klara, kom igjen. Hei. Klara! Hei. Klara! Klara, jo. Hei. Klara! Hei, Klara! Hei, Klara. Der sitter det blod. Klara. Den andre som blir klokken, da blir jaget. Klara, stopp. Vær snill, jente. Klara! Klara! Kose. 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 Klara! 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 Klara, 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 sitter i et tre. Klara, Klara gråter, hun kommer ikke ned. En, to, to, tre. Ja. En, to, tre. En, to, tre. Klara! Klara! Det gjør det jo slik. Nå drar hun litt. Jeg tror det. Det til andre, da. Nei, nå slapp hun, vet du. Ja, ja. Det er for så jævlig, vet du. Kan bare gi en ting om gangen. Ja. Hei, Klara. Gjør det. Hei, Klara. Hei. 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 Hva er det? Hvor skal jeg? Det er ingen som kommer til å hoppe med. Det var maddfrakk. Ja. Ja, men det er litt utgitt den da. Fatt du fingeren min her, vet du hva du vil si da? Nei, men det hender. Så han, han også, han kommer også. Ja. Det går ikke an å ha den utgitt sammen. Nei. Helt umulig. Det er sånn ting jeg gjør. Hvor vet du? Det var utenfor kallet. Det er ikke så mye bra. Nei. Nei, mot. Nå kommer det kaste noe når jeg blir under. Ja, men det legger jeg i skåla. Ha det, Klara. Ha det, ha det. Ha det. Ha det. Ha det! Ha det! Ikke halla, ha det! Ha det! Hei! Hallo!
gutta. Oh, så fina dere er. Mm-hmm.